Vi skulle egentlig sitte og snakke litt om sånn nasjonalt anliggende og kanskje snakke litt om Aftenposten og litt sånn ytringsklima i Norge. Kan ikke det nå. I natt, fy fader, våkne opp til de nyhetene her. Og du har jobbet i natt, du. Jeg har vært på jobb. Det som har skjedd er at Israel har lansert eller startet operasjonen Rising Lion, der de har angrepet Irans atomprogram og kommandostruktur og akademiske struktur i et kjempeangrep der en del av angrepene har gått med til å forsøke å angripe de stedene hvor Iran anriker uran. Ja, det er ikke sant. Og så har de drept stabssjefen Bagheri, og de har drept sjefen for revolusjonsgarden Salami. Så de har drept de to viktigste generalene i Iran. Og du må tenke på at dette er kulminasjonen av en prosess som har gått helt siden 2003. Så har Israel planlagt og truet med å angripe Irans atomvåpenprogram. Du husker for noen måneder siden så var det jo en utveksling av ild mellom Iran og Israel etter at Israel drepte en av Irans ledere i Teheran. Iran svarte med droner og kryssemissiler, men gjorde det på en forhåndsannonsert måte. Israel har et veldig godt luftforsvar, tok ikke mye skade, så tenkte nok mange at de to partene ville da redusere sine konfrontasjoner til i alle fall til Syria, hvor det har vært mye konfrontasjoner mellom Israel og Iran, begge parter på bortebane. Mens nå så er det vanskelig å se for seg at dette ikke leder til krig mellom Iran og Israel. Og dette er kilent. Finnes det et uttalt mål fra hva Israel gjør nå, og et underliggende mål? Er det her for å starte en krig? Er det for å stoppe atomprogrammet? Er det for et regimeskifte? Hva vet vi? Jeg tror det kan være verdt å nøste litt i dette. Da Israel annonserte angrepet, så ble dette rettferdiggjort med to begreper. Det ene var eksistensiell trussel, altså at Israel anser seg selv for å forsvare sin overlevelse, på grunn av at Iran og iranske ledere ved gjentatte anledninger har hevdet at de ønsker å utslette Israel. Og grunnen til at Israel gjør dette er på grunn, ifølge israelerne, at Iran nå er kun uker unna å bygge opp et atomarsenal, ifølge israelerne, på 15 atombomber, som ville være et atomarsenal som ville være mindre, men i samme størrelsesorden som Israels. Israel har et lite atomarsenal. De har vel over 100 atomvåpen, men fortsatt et lite. Og det som er spesielt her, er at israelerne har gjort dette uten å be amerikanerne om lov. Altså dette angrepet i natt? Dette angrepet. Og de som husker historien, som vi egentlig husker i regionen så Suezkrisen 1956, blir avsluttet på grunn av at Sovjetunionen og USA gjør det klart overfor Storbritannia og Frankrike at de får ikke lov til å bruke makt uten eksplisitt tillatelse. Amerikanerne truer med å senke den britiske økonomien, og britene må trekke seg tilbake. Nå har en annen av USAs allierte gjort noen ting uten å be amerikanerne om lov, og amerikanerne er ikke fornøyd med dette. Og dette er veldig vanskelig innenrikspolitisk, på grunn av at store deler av det republikanske partiet er doktrinært og entusiastisk på Israels side. Du ser lederne av partiet har kommet ut og stilt seg på Israels side, slik amerikanerne vanligvis gjør. Men jeg kan forsikre deg om at de som sitter i regjering, amerikanske lederne, Donald Trump, Marco Rubio, Tulsi Gabbard, J.D. Vance, er ikke fornøyd med dette, fordi amerikanerne forhandlet med iranerne om å avslutte deres atomvåpenprogram. Og de forhandlingene hadde kommet langt. De forhandlingene var ikke en sånn total seierforhandling. Så vidt jeg har forstått, så handlet det om at iranerne skulle vende tilbake til
det israelerne vil si fiksjonen av at de fortsatte å lavanrike uran for fredelig formål, mens det vel egentlig ingen som tror at Iran anriker uran til fredelig formål. Snarere tvert imot så har deres prosjekt vært å anrike til krigsformål. Men hvordan kan USA stå på sidelinjen da, altså bare se at Iran sånn slow player I gang sitt atomvåpen? For det jo den sikre utslettelse av Israel, det ikke det? Jeg vil ikke gå så langt som å si at det den sikre utslettelse av Israel, for at det jo et element av mutually assured destruction mellom Iran og Israel. Dersom Iran angriper Israel med atomvåpen, vil Israel garantert svare med atomvåpen. Og de har mange nok til å ta ut alle i større byer I Iran, på samme måte som at Iran ville med 15 atomvåpen har muligheten til å ta ut alle større byer I Israel. Så det en terrorbalanse mellom disse landene, men dette en terrorbalanse som Israel ikke finner seg I å være I, ikke med Iran, ikke med et land som har uttrykt at de vil utslette dem. Det en uakseptabel trussel, men det må være også klar over at Israel nå utenfor folkeskikken. De utenfor den relasjonen de vanligvis har hatt med USA. Israelerne banker nok på at støtten I det republikanske partiet til Israel så sterk at USA ikke vil ha noe annet valg enn å falle inn bak Israel, og kanskje også utkjempe krig på vegne av Israel mot Iran. Og det kan jeg forsikre om at amerikanerne lite interessert I å trekkes inn I en storkrig I Midtøsten, mens krigen I Ukraina fremdeles pågår. Og sett fra amerikanske øyne så var det slik at fredsprosessen I Ukraina står nå I bero. Trump har signalisert og uttalt at han mener at partene sannsynligvis må blø mer før de villige til å gjøre kompromissene som nødvendig for å komme seg til fred. De har forsont seg med det amerikanerne. Men Iran-sporet syntes å gå I riktig retning. Det var dypt fortrolige samtaler mellom amerikanerne og iranerne om ikke avvikle, så I alle fall stille atomvåpenprogrammet I bero, I bytte mot sanksjonslette, I håp om å skape et nytt Midtøsten basert på Abrahamsavtalene. Altså tanken var at amerikanerne skulle fremforhandle en bilateral avtale med iranerne, som ikke ville inkluderes I de såkalte Abrahamsavtalene, men som ville løpe parallelt med Abrahamsavtalene, og kunne utgjøre et rammeverk for en fredelig fremtid, en stabilitet I Midtøsten. Amerikanerne ikke blinde for at Iran sannsynligvis det mest pro-amerikanske landet I regionen, I alle fall befolkningsmessig. Amerikanerne har lang tid vært klar over at dersom de klarer å avvikle konflikten med mullah-regimet, så vil Iran på lang sikt kunne være en troverdig alliert for amerikanerne. Alt dette har pågått I det stille. Trump har referert til samtalene på en positiv måte, mens Israel bombet uten å orientere amerikanerne, mens amerikanerne forhandlet med iranerne, og det irriterer amerikanerne. Og det får jo også USA til å se svake ut, det at de ikke har kontroll over sine allierte. Dette andre gang I løpet av kort tid at to allierte, eller de facto allierte, Israel og Ukraina, har angrepet uvenner av USA på måter som kan trekke USA inn I dette. Ukraina, da de bombet de strategiske bombeflyene til Russland, blant annet på Kolahalvøya. De gikk løs på triaden til russerne, og da beveget man seg over I et lende der russerne kan finne på å gå til atomkrig. Hvis det anslag mot deres atomavskrekking, der du I et veldig, veldig farlig farvann. Ukrainerne var forsiktige, ikke tro på den russiske propagandaen. De var litt forsiktige, for ukrainerne bombet bare eldre bombefly. De tok ikke de nyeste strategiske bombeflyene. De tok de eldre bombeflyene som faktisk brukes mot Ukraina. Så det var en grad av proporsjonalitet, var stort og imponerende angrep fra ukrainerne. Vi kan snakke mer om det. Det skikkelig sånn James Bond, det ukrainerne fikk til. Og ikke før har amerikanerne fått pusten igjen etter at deres de facto allierte Ukraina angriper Russland på en sånn måte som kan trekke USA inn I en kjempekonflikt, så gjør Israel det samme denne gangen med Iran. Så jeg kan forsikre deg om at man litt svett I Washington akkurat nå. Hvem sitter bak rattet I de forskjellige situasjonene og konfliktene? Altså Rubio, Vance, Trump. Hvordan vet vi noe om det? Eller vet du noe om det? Nei,
Dette skjer nå. Nå er det Joint Chiefs of Staff som sitter i Situation Room. Og der vil presidenten være, der vil visepresidenten være, der vil forsvarsministeren være, der vil Joint Chiefs of Staff være, forsvarsledelsen vil være til stede. En ganske celeber gruppe mennesker som sitter nå med alle trådene i hånda og all beslutningsmyndighet. Så de har all etterretning, allting foregår løpende. Her har du da 10-12 mennesker som alle sammen på telefon med 10-12 andre mennesker utenfor og tilfører informasjon, beslutninger fattes. Spørsmålet jo, hvordan vil USA respondere på dette? Vil de gjøre slik Israel åpenbart håper og sende en marinestyrke inn i Persia-bukten, den persiske bukt, og eskalere dette? Eller kan dette angrepet på en eller annen måte passe inn med forhandlingene? Jeg tviler litt på det, på grunn av at sett fra Irans side, så vil det ses som helt uakseptabelt svagt at de gir opp atomprogrammet etter å ha blitt bombet av Israel. Så dette her har Israel strødd sand i det amerikanske fredsdiplomatiet. Det et sjakktrekk fra Netanyahu her? Et gamble, eller det et kalkulert trekk med at han gambler på, eller prøver å se for seg hva amerikanerne gjør hvis vi gjør dette, og satser på at det går hans vei, og at USA hiver seg på? Det jo et gamble, på grunn av at han ba jo ikke om tillatelse, og de gangene de har bedt om tillatelse til å bombe Israel siden 2003, har de fått nei fra amerikanerne. Trump ble nylig spurt om dette, og gjorde det klart at dette var ikke i USAs interesse, en ny krig i Midtøsten. Men israelerne har navigert til sine egne stjerner, som de har gjort under Netanyahu. De ber ikke om tillatelse for å forsvare seg slik de ser det. Problemet her jo det at Israel har startet noen ting som de sannsynligvis ikke har maktressurser til å kunne stå i på lang sikt. Dersom det bryter ut en krig mellom Israel og Iran, så vil det kunne bli en veldig langtrukken konflikt. Og jeg ikke helt sikker på at det israelske folk forberedt på en storkrig med Iran. Nå som de nettopp har kommet ut av en konflikt med Irans stedlige representant Hezbollah og med Hamas, som vel de fleste antar på en eller annen måte forbundet med Iran. Dette dramatisk, altså. Men hva slags kapasitet har Israel? De best på typ bombing, fjernangrep, eller kan vi snakke som fullskala invasjon, at de går inn med soldater i nær fremtid? Hvor skulle de gå inn med soldater? Sånn at det å sette støvler på bakken i Iran tror jeg tviler på at israelerne kommer til å gjøre. De har et veldig sterkt luftforsvar, og de har et godt luftangrep, hvis man kan kalle det det. Så det har jo vært ydmykende for Iran, som også nok ble ansett å ha et ganske ålreit luftforsvar, at israelerne klarte å komme inn i Irans territorium med et stort antall fly, og bombe med veldig sensitive installasjoner, så vidt jeg forstår, uten tap. Så det jo ydmykende for iranerne. Og hva tror du skjer videre nå? Det en eskalering, eller dette her bare en operasjon, en aksjon, og så må vi bare vente og se? Eller kommer det her til å liksom fortsette nå, tror du? Det veldig vanskelig å si. Vi har sett at Iran i senere år har navigert stadig tettere opp imot Russland/Kina. Det interessant å se hvordan teokratiet, prestestyret i Iran i FN-sammenheng slutter opp om omtrent allting kommunistregimet og ateistene i Kina sier, så de har vært veldig flinke til å støtte opp om kineserne. De har en søknad med Russland til å slutte seg til den eurasiske union. De har besluttet at det kommer til å skje. De har støttet Russlands krigsinnsats i Ukraina, blant annet med Shahid-droner. Så de tettere. Iran har tradisjonelt ikke hatt allierte, mens nå har de de facto allierte. Og det vanskelig å se at ikke dette angrepet vil drive Iran tettere inn i armene på disse stormaktene. Men så det slik at amerikanerne har hatt en ganske ålreit prosess med iranerne. Det ting iranerne ønsker seg på bordet. Og da snakker vi spesielt om muligheten til å kunne
eksportere sin olje fritt, ikke på gråmarkedet, men i det hvite markedet, selge olja si til markedspris, og det å åpne økonomien, for de har en høyt utdannet befolkning som fullstendig låst inne i dette teokratiet. Og regimet ser nok også, du husker jo at Nargis mottok jo Nobels fredspris for hennes arbeid for kvinners rettigheter i Iran, men bakteppet for denne prisen var jo store demonstrasjoner i Teheran og andre byer som ble brutalt slått ned, som kan være en indikasjon på at regimet sitter nok ikke like trygt som det har gjort tidligere. Det en revolusjonstretthet i den iranske befolkningen. Det nok også en viss teokratitretthet. Du kan ikke spise islam. Folk vil ha olabukser og Big Mac-er i Iran som alle andre steder, og regimet sliter med å levere forbruksvarer. For mange unge så fremstår fremtiden som ganske håpløs. Man utdanner flere unge høyskolerte folk enn det man klarer å ansette. Så det nok regimet sitter nok ikke så skarpt og godt som det har gjort tidligere, og det var nok noe av grunnen til at iranerne var villige til å ha disse forhandlingene, på tross av at det iranske regimet også innad splittet mellom hauker og duer. Hauker, blant annet Salami, lederen for revolusjonsgarden, var jo en av de fremste haukene. Kanskje det at Israel nå har tatt ut noen av haukene kan endre dynamikken i Teheran, men slik jeg kjenner perserne, så kommer de ikke til å svare med å vende det andre kinnet til, ikke når det gjelder Israel. Nå vi i en svært uforutsigbar situasjon, og det tenkelig at Iran kommer til å mobilisere for krig mot Israel. Hvordan denne krigen kommer til å fortone seg, om det kommer til å fortone seg i utvekslinger av luftangrep som gradvis avtar, eller om at Iran gjør noe så dramatisk som å bygge opp sitt militære nærvær i Syria igjen, at de vender tilbake til Syria. De ble jo kastet ut av Syria. Det en mulighet, og at de utkjemper en krig med Israel ved Golanhøydene igjen. Hvem vet? Iranerne veldig annerledes andre land i regionen, spesielt når det gjelder strategisk tenkning. Iranerne gjør sjelden noen ting uten å tenke seg om både 2 og 3 ganger. De veldig gode til å evaluere risiko, så jeg tror at man ikke skal forvente at iranerne gjør noe overilt. Men det alle frykter jo at iranerne responderer med en prøvesprengning av et atomvåpen, og at de da bryter ut av NPT-regimet, ikke-spredningsavtalen. Vi usikre på hvor nære iranerne til å detonere et atomvåpen. Vi bare ganske sikre på at de veldig nære. Og dette den type handling som kan få iranerne til å bryte ut av NPT og bli en atommakt. Og det vil endre Midtøsten for alltid. Sett bort fra atomvåpenbiten, det noen paralleller til Ukraina her med dette vaklende lederskapet, og at vi potensielt kan få en sånn speilvendt, ironisk konflikt der nede, hvor Kina og Russland proxykriger mot Israel og USA gjennom Iran? At vi nesten får en omvendt Ukraina-situasjon i Midtøsten? Det tenkelig. Jeg tror ikke at Kina kommer til å gå inn som krigførende part eller pseudo-krigførende part i en konflikt når det gjelder Iran. Ikke med mindre de går etter skyggeflåten til Iran. For det slik at enkelte land i verden, Venezuela og Iran nærheten av toppen av dette, eksporterer sin olje i et gråmarked. Russerne gjør også det, der olje ofte transporteres på skip som skrur av transponderen sin, og veldig mye av denne oljen ender opp i 2 land, India og Kina. Og disse 2 landene veldig avhengige av denne oljen for å drifte økonomien sin. Noe av grunnen til at Vesten ikke har gått etter den store globale skyggeflåten har jo vært på grunn av amerikansk frykt for geopolitisk ustabilitet, altså at man kan skyve India inn i armene på Russland gjennom å skape en økonomisk krise i India, eller at Kina kan finne på å gjøre noe dramatisk. Hvis vi husker at det ikke så mange uker siden at kinesisk militært materiell var på utstilling i Pakistan.
der de viste seg å gjøre det ganske ordentlig i konfrontasjon med indisk militært utstyr, da primært Rafale-jagerfly. Så kineserne har nok litt luft i vind i ryggen, de har nok litt mer selvtillit når det gjelder å gå opp imot vestlig materiell, men deres relasjon til Iran ikke den samme som deres relasjon til Pakistan, hvor i Pakistan så har Kina store investeringer, de har lagt mye penger der, de har en viktig havn der, ikke samme til relasjon til Iran, selv om de mer avhengige av Iran, der de har gitt Iran diplomatisk ryggdekning i bytte mot billig olje. Så enkelt kan det vel sies, og dette en langsiktig relasjon. Når det gjelder Russland og Iran, så tror jeg at dette mer farefullt, på grunn av at da Ukraina gikk etter Russlands strategiske bombefly, så var det en eskalering av konflikten. Og det var jo en litt sånn lekker operasjon fra ukrainernes side, fordi ukrainerne selv fortalt hvordan de gjorde dette. En ukrainer som tok russisk statsborgerskap for mange år siden, stifter i et selskap på grensen til Kazakhstan for ferdigbygde hus, en mengde med store trebokser blir hentet av sivile sjåfører som ikke jobber for ukrainerne, blir gitt en destinasjon som ligger veldig interessant. Det stedet hvor utskytningsstedet i alle tilfellene det 9 kilometer fra flybasen, og alltid sør og øst. Så dette planlagt, dette hvordan de har tenkt det. Vi vet enda ikke hvordan disse dronene ble styrt. Det har blitt hevdet at de var AI-styrt, altså at de var forhåndsprogrammerte og at de gikk på autopilot. Jeg ser at en del kommentatorer tror at det ikke stemmer, at det var faktisk GPS-styrte. Altså, så det som skjer at en lastebil kommer og laster av noen trekasser på en støvete plass et eller annet sted, og så eksploderer taket, toppen av disse kassene, og ut svermer droner. Wow. Stakkars en av sjåførene ble jo drept, for det begynte å eksplodere inne i lastebilen hans. Han hadde tydeligvis blitt forsinket, så han hadde ikke fått lastet av, så denne her eska eksploderte inn, og han ble drept mens han klatret inn for å se hva i all verden dette. I alle fall så det over 100 droner som kommer, eller flere 100 droner som kommer svermende ut, og sannsynligvis har blitt styrt via trådløs teknologi fra Ukraina. 4G-en har ikke funket så bra. Vi vet ikke helt hvor mange strategiske bombefly de tok ut, men det var i alle fall garantert et dusin, sannsynligvis mer. Herregud, altså virkeligheten overgår jo alle manuskripter i Hollywood nå, og bare den her teknologiutviklingen gjør det jo, altså den kreativiteten som finnes innenfor militær strategi og taktikk nå jo helt spinnvill, altså det bare fantasi nesten som setter begrensninger. Ja, og jeg tror nok at vi ser at Ukraina i ferd med å slå inn på et litt nytt spor når det gjelder sin forsvarskamp, der de synes å være mer opptatt av å påføre Russlands smerte gjennom å ta ut kostbar infrastruktur og militært utstyr. De tok Kerch-brua over til Krim også, som også en veldig dyr, expensive piece of kit, som britene sier. Og jeg tror nok at fra ukrainsk side så dette en klok strategi. Dette vil ikke mørne russerne umiddelbart, men de tingene de ødelegger svært kostbare ting. Man tenker på at Sovjetunionen, i løpet av sovjettiden så bygget man opp en vanvittig krigsstyrke som Russland primært arvet. Og veldig mye av det de har brukt i krigen mot Ukraina arvegods fra sovjettiden. Poenget jeg forsøker å gjøre at det nok ikke så lett å rekonstituere og bygge nye bombefly, på grunn av at disse bombeflyene ble bygget i en økonomi, i et imperium som allokerte ressurser på en annen måte enn den russiske stat gjør. Så det smerter nok enda mer enn det ville gjort mot et land som USA for eksempel, som har en annen kapasitet til å bygge fly enn det russerne har. Og det et signal fra ukrainerne om at de kommer ikke til å la seg kvele sakte, at i alle fall så kommer de til å påføre Russland store kostnader hvis de fortsetter krigen. Og det kan nok være paradoksalt nok en investering i fred,
på grunn av at Russland på et eller annet tidspunkt vil spørre seg, dette as good as it gets? Har vi vunnet nok å stå i dette? Det bare en cost-benefit-analyse fra russernes side. Så fra ukrainsk side så dette sannsynligvis en bra strategi for Ukraina, men det kanskje ikke en så bra strategi for USA, som da blir for når du går etter triaden, når du går etter deres gjengjeldelseskapasitet, så blir russerne veldig svette, sånn som alle atommakter ville bli når du går etter atomprogrammet deres, og sånn som Iran nå som Israel har gått etter deres atomprogram, for det var det som var kjernen i Operation Rising Lion. Men Israel kapabel til å kunne ordne opp i dette atomprogrammet alene til Iran? Nei. Det hevder ikke Israel selv å være, og Israel har vært veldig tydelige i sin kommunikasjon om at de avverger en umiddelbar trussel, og gjør det, og håpet at på kort, å redusere sjansen for at Iran bryter ut av NPT og blir en atommakt på kort til mellomlang sikt. De har ikke noen illusjoner om at de permanent kan ende Irans atomprogram, men de opplever vel at, og de bruker da den samme begrunnelse som amerikanerne brukte da de angrep Irak, med at dette et preemptive strike, og det en kategori innenfor den såkalte lovlige krig, just war-tradisjonen. Så hvor fortsetter vi videre her? Hva tenker du vi snakket litt om, vi hadde jo egentlig planer om å snakke om litt sånn generell stormaktspolitikk, og vi jo innom veldig mye her nå. Jeg tenker jo det er som Taiwan, Ukraina, Russland, NATO, Midtøsten, Pakistan, India. Altså det noen som tjener på denne ustabiliteten, geopolitiske uroen? USA virker som at de vil jo ha minst mulig Noen kommer til å tjene på dette, men nå det jo veldig uklart hvem, på grunn av at det internasjonale systemet i dramatisk ubalanse, og som du helt riktig påpekte, ikke sant, når du får en konfrontasjon mellom atommaktene India og Pakistan, og så kort tid etter så har du Ukraina som angriper Russlands triade, og kort tid etter så angriper Israel Irans atomvåpenprogram. Alle disse tingene ting som kunne skjedd tidligere, men som ikke skjedde tidligere, og da må vi spørre oss, hva det som har endret seg? Og det tror jeg kanskje kan være nyttig for lytterne, på grunn av at sånn som i Norge så har vi vokst opp innenfor en sånn Hakkebakkeskogen-tradisjon. Vi alle sammen lært det. En FN-ledet verdensorden, en verden preget av regler, dialog, institusjoner, og det liberalerne kaller opplyst egeninteresse, altså en forståelse av at krig ikke i noens interesse, så la oss få dette til å funke på en eller annen måte. Og der står nok også mye av Norges utenrikspolitiske etablissement, i alle fall Ine Marie Eriksen Søreide og Espen Barth Eide står til halsen i dette paradigmet. Jeg her for å fortelle at verden har skiftet programvare, og og styringsmekanismen i internasjonal politikk, slik jeg ser det, har endret seg. Nå det realisme som gjelder. Det ikke lenger liberal internasjonalisme, kan ikke forklare verden i nevneverdig grad, kun beklage den. Nå realisme den utenrikspolitiske teori som best forklarer verden slik vi ser den. Skal vi snakke litt om hva realismen kan si oss om hvor vi nå? Gjerne. Ja. Så starte med å si at en av de mest sånn nedstemmende tingene som jeg har opplevd i min karriere de siste 3 månedene i det norske ordskiftet. På grunn av at i det meste analyse av utenrikspolitikk så det ulike ståsteder til å forsøke å forklare hva det som skjer her nå. Og realisme har alltid vært en helt legitim og vanlig måte å se internasjonal politikk på.
Mens I løpet av de siste 3 månedene, spesielt over Ukraina, så har og Diesen-debatten, så har både norske medier og norske politikere fått for vane å anklage realister for å være landssvikere, Putin-apologeter, trumpister, bla, bla, bla. Som om skjellsord skulle være det som endrer verden. Men verden som den og det ingen fordel å kaste blår I øynene på seg selv. Og det også nedstemmende å se at man bruker slike ord I Norge. Vanligvis så har vi vært mer høviske med hverandre, og la oss ikke ha noen illusioner. Grunnen til at Ine Marie Eriksen Søreide og andre I den liberal-internasjonalistiske fløyen bruker så sterke ord, jo på grunn av at de har en svak sak. Hva betyr en svak sak da? En svak sak at deres måte å forstå verden på forklarer ikke verden lenger. Og derfor så skrur man opp volumet, angrepene på meningsmotstandere blir mer krakilske, og man lukker seg inne I sine kontorer med mennesker som enige med seg selv, samtidig som at man overbeviser seg selv om at alle som hevder at de tar feil på en eller annen måte dumme, moralsk tilkortkomne, eller bare ganske enkelt landssvikere. Og det synes jeg har vært litt sånn trist. Nå det slik at jeg deler ikke alle Glenn Diesens antagelser om hverken Russland eller Ukraina. Glenn Diesen utdannet ved Universitetet I Moskva, og hans analyse veldig påvirket av det. Jeg synes det litt sånn interessant på grunn av at jeg redigerte en bok for mange år siden om realisme I internasjonal politikk, og en av de tingene som slo meg, for vi hadde da bidragsytere fra ulike universiteter. Indierne var der, kineserne var der, japanerne var der. Alt sammen, alle skulle skrive et kapittel om hvordan den realistiske tradisjonen har påvirket deres utenrikspolitikk. Det mest vanskelige var faktisk russerne, fordi de forstod ikke spørsmålet. For sett fra deres side så realisme den riktige måten å drive utenrikspolitikk, alt annet feil. Så realisme bare, de anser det for å være riktig måte å tenke på. Så de forstod ikke det, liksom den realistiske tradisjonen. Den realistiske tradisjonen vår utenrikspolitiske tradisjon. Russerne veldig liksom, realister når de tenker. Mens vi ser nå, ifølge realismen, en dreining I retning stormaktspolitikk. Altså at den ideen om at verden utgjort av 195 suverene stater som alle sammen har like rettigheter og lik rett til å bli hørt, altså FNs generalforsamling, erstattes nå av at makt betyr noen ting, og at stormaktene ikke lenger bundet av tidligere kompromisser. På mange måter så kan det være som om at Gulliver, eller Gulliverne, har nå revet seg løs fra alle de små bånd som lilleputtene hadde forsøkt å binde dem ned med, om det var normer, regler, institusjoner, og følger nå sine nasjonale interesser. Og I stormaktspolitikken så må vi tilbake til tenkere. For å forstå stormaktspolitikken så må vi tilbake til en tenker som fullstendig politisk ukorrekt, og som veldig sjelden brukes på læreplanen I Europa. Det egentlig bare I Storbritannia at vi underviser I Heinrich von Treitschke. De underviser I Treitschke I USA, I Moskva og I Beijing, mens I Europa så Treitschke persona non grata. Grunnen at Treitschke var den viktigste utenrikspolitiske tenkerne I det wilhelminske Tyskland, altså I Tyskland før Første verdenskrig. Og Treitschke var antisemitt, han var jødehater. Han sa at jødene Tysklands ulykke, en av virkelig, her begynner veien mot jødeutryddelsen. Han var også ekstremt antikatolsk, likte ikke katolikker I det hele tatt, protestant på sin hals, og hatet liberalere, selv om han selv var liberal internasjonalist. Mistro mot sosialdemokrater og liberalerne, var historiker, skrev et 5-bindsverk om tysk historie på 1800-tallet, ble en ekstremt innflytelsesrik. Max Weber, han var nær venn av familien til Max Weber, var en ekstrem påvirkning på Heinrich von Moltke, den store tyske lederen av generalstaben, mannen som la Schlieffen-planen for Første verdenskrig. Wilhelm den annen blir oppfostret I Treitschkes lære, og hva Treitschke sier til sine studenter ved Humboldt-universitetet, der han har lærestolen, den viktigste historikerlærestolen, at
Statens essens for det første og for det andre og for det tredje makt. Det finnes ikke noe annet enn makt. Det finnes ingen høyere dyd enn makt. Og det eneste du kan stole på i denne verden makt. Det finnes ingen internasjonale domstoler som kan redde deg. Og det å være rede for krig det sentrale. Fordi verden utgjort av stater hvis interesser du ikke kontrollerer, og hvis intensjoner du ikke kjenner til. Verden et farlig sted, stormakter arrogante og farlige dyr. Den eneste måten du kan bevare din posisjon i dette systemet å ruste deg for krig, og forsvare dine interesser med våpenmakt, hvor enn de utfordres. I alle fall når det gjelder etter hvordan man definerer sine nasjonale interesser. Og det neste spørsmålet, nå det jo sånn at jeg svarer og stiller spørsmål, men ikke sant, hvorfor skjer dette? Hvordan kan det ha seg at vi i år 2000 så hadde vi det store FN-toppmøtet der FN ble enige om 1000-årsmålene. Det bare 25 år siden at FN på mange måter sto i sin senhet. Liberal internasjonalisme dominerte. Vi var enige om at verden skulle bli liberale demokratier. Vi åpnet Verdens handelsorganisasjon for Kinas inntog. 25 år senere så ser vi at stormakten har brutt seg løs fra den internasjonale orden. FN i inneværende år har et såkalt funding shortfall på nesten halvparten av sine budsjetter, så veldig mange land betaler ikke medlemskapsavgiften sin til FN. USA truer i alle fall med å dramatisk redusere sine budsjettbidrag til FN, der USA står for 25% av FNs budsjett gjennom obligatoriske og frivillige bidrag. Amerikanerne kommer til å redusere det veldig. Så FN i ferd med å få knekt ryggen sin. Og stormaktene navigerer nå etter sin egen pipe, og de gjør det. Og viljen til å bruke makt til stede. Så det som har skjedd jo at, og dette etter realistenes spillebok, og nå går vi fra Treitschke til briten Edward Hallett E.H. Carr. Han skriver en bok 1939 som heter The 20 Years Crisis. Boka for å forklare hvordan kan det ha seg at vi går fra en verdenskrig som skulle ende alle kriger til en ny verdenskrig. Og han hevder i innledningen til boken at det som skal til for å ta en normal situasjon og gjøre det til en fullskala internasjonal krise 3 faktorer. Du må ha et nærvær av sterke og forsmådde stormakter på randen av det internasjonale systemet. Her tenker vi på Russland som nummer 1, men også Kina nok på randen av det internasjonale systemet. Nummer 2 en dyp og kraftig slag mot den internasjonale økonomien. Vi har hatt flere slike krav. Slag, altså vi husker finanskrisen, vi husker covid-krisen, vi har vært med på dette halvåret vært inne i med Trumps sanksjonspolitikk. Internasjonal politikk litt ut av vater. Og så det tredje at den etablerte stormakt, i vårt tilfelle USA, svekkes i sin vilje til å opprettholde et internasjonalt system som stormakten har bygd opp, men som ikke lenger tjener deres interesser. Og bevis nummer 1 at systemet har tillatt andre stormakter til rivalene til å vokse seg mektige. Og det vi ser med Trump-administrasjonen at de langt mindre villige til å bære de falmede restene av Bretton Woods-systemet som ble bygd opp etter annen verdenskrig. De ikke interessert i å finansiere FN lenger. De torpederer Verdens helseorganisasjon. De trekker seg ut av klimaforhandlinger. De oppfører seg som om NATO deres private allianse, ikke en allianse mellom suverene stater der de driver med ren diktat overfor sine allierte. Amerikanerne har endret dette, og alt som skal til nå for at stormaktene kommer i krig, et casus belli. Men det som sikkert at alle stormaktene nå forbereder seg på krig. Wow. Ja, det var mye å ta inn over seg på en gang der. Men så til han tyske Treitschke, Heinrich von Treitschke. Hva var
tanken der at da, i og med at det eneste som spiller noen rolle i storpolitikken makt, burde man da med den ideen i bunnen alltid være beredt for krig, ha et operativt militære, et forsvar og egentlig verne om seg selv, veldig stor, og så aldri bygge ned forsvaret, aldri bygge ned og tro på at det internasjonale broer, at en multikultur og en globalistisk verden skal fikse alt. For saken at vi ser jo dette, Sipri har nettopp kommet med sin årbok, og ikke overraskende så forteller Fredsforskningsinstituttet i Uppsala at verdens militære utgifter har eksplodert. Alle ruster seg for krig nå. Russland står jo i en kjempekrig, mens kinesere, indere, europeere, det eneste landet som ikke dramatisk øker forsvarsbudsjettet sitt USA, men USA står jo for allerede over 1/4 av verdens samlede forsvarsutlegg, så amerikanerne allerede ganske høyt oppe i akkurat det treet. Men vi ser nå at stormaktene, de forbereder seg på krig, og det som nevneverdig, jo at europeerne går inn i en ny omdreining av internasjonal politikk, svært dårlig rustet til å møte tidens krav. For det var jo det nettopp som Treitschke sa. Ikke sant? Treitschke jo en av de som bidrar til tysk militarisme. For når Tyskland går til krig i 1914, i menneskehetens historie har sannsynligvis aldri noen stat satt en mer imponerende her i felt enn det Tyskland gjorde i 1914. Sannsynligvis den mest imponerende her i menneskehetens historie, og det var et produkt av et gjennommilitarisert samfunn som forberedte seg på krig. Og det også faren ved dette, mens Treitschke hele tiden viste til britisk imperialisme og fransk revansjisme som begrunnelsen for at Tyskland måtte være rustet på grunn av at de hadde farlige fiender som var villige til å bryte reglene. Bare se hvordan britene oppførte seg i India, ikke sant? Hva om de kommer på hjemmebane? Vi må forsvare oss, eller Elsass-lotteringen, som tyskerne kalte det. Hva skjer hvis franskmennene forsøker en fortsettelseskrig for å ta tilbake denne provinsen som tyskerne tok fra dem i 1870? Så de rustet seg opp til et punkt der jeg tror at deres militarisme ble i seg selv en krigsfremmende faktor. Altså at tyskerne gjennom å ruste opp så mye skapte så stor frykt blant andre stormakter at det ble en utløsende faktor. Og det noe som også kan skje nå på grunn av at det en betydelig usikkerhet om de ulike stormaktenes evne til å føre krig. Det ulike nettsider som rangerer stormakters evne til å føre krig, men en av de tingene som nevneverdig at Russland har steget veldig på disse rankingene på grunn av at de beviselig har en evne til å føre krig i stor skala over lang tid. Ikke så imponerende, de klarer jo ikke å ta knekken på 37 millioner ukrainere, så det jo ikke så imponerende, men de klarer å stå i krig. Og det vet vi ikke helt om hverken amerikanere, eller kinesere, eller indiere, eller briter, tyskere, japanere i stand til å gjøre. Man har et forsvar, men det lenge siden man har vært i krig, og sånn som for India, så klarte de ikke mer enn i beste fall et uavgjort mot Pakistan, noen ting som naturligvis så slår alle seg på brystet og hevder seier, men indierne fikk seg en ordentlig over nesa fra pakistanerne i en konflikt som de nok regnet med at de ville holde pisken, så det en betydelig usikkerhet. Det var Adolf Hitler som sa at krig som å gå inn i et mørkt rom, du vet ikke hva som der inne. Da skal man vakte seg med å sitere Hitler, men akkurat i det hadde han rett. Mye kan sies og mye kan trues, men når krig inntreffer, så forsvinner resten av regelboka, og det som står bare kapasitet til å føre krig i stor skala på lang sikt. Og det det som alle stormaktene nå tenker på, og det har endret dynamikken i internasjonal politikk ganske dramatisk. Og dette en langsiktig trend, men som mange ting har blitt satt på spissen under Trump. Hvor viktig den der, for det husker jeg Dan Carlin var veldig opptatt av, altså det første verdenskrig selvfølgelig, men også at de nasjonene som hadde krigserfaring gjennom 1800-tallet og starten av 1900-tallet, som hele tiden trimmet militæret sitt og hadde offiserer med krigserfaring,
Hvor viktig det, for jeg tenker bare sånn, USA og Russland har jo veldig mye vært i sånn militære konflikter og har stadig trimmet og sikkert fått mye militær erfaring som er uvurderlig, men det jo veldig mange nasjoner av de stormaktene som ikke har vært i sånn, den type storskala krig. Hvor viktig den erfaringen man har hatt med krig de siste 40-50 årene, om det på et annet kontinent eller et annet land? Jeg tror det stiller et veldig godt spørsmål, for jeg tror at det finnes ingen erstatning for krig. Det ingen grad av trening som kan erstatte krig. Fordi at slik det jo ofte at ta Kina da, som den store X-faktoren, som ikke vet. Forrige gang det var krig, 1979 mot Vietnam, så gjorde de det ikke bra i det hele tatt. Vi ser at deres øvelser veldig skriptede, og det en liten grad av uforutsigbarhet i deres øvelser. Noen ting som for oss stiller spørsmålstegn av hvor nyttige disse øvelsene. Det gjelder også oss i Vesten. Våre øvelser også skriptede. For utfordringen her at krigen i Ukraina har gitt en forpremiere på hvordan nye kriger kommer til å utkjempes. Ikke sant? Tenk på det at i første verdenskrig så tar det helt frem til 1917 før man får lært seg hvordan man skal sette ulike våpensystemer sammen på en effektiv måte. Det ikke før Michael Schlacht, den siste store tyske offensiven, at tyskerne får helt finkalibrert bruken av storstilte artilleriangrep, fullt av gassangrep, og deretter stormtropper. Ikke store infanteriangrep, men små mengder infanterister som infiltrerer linjene. Vi ser noe lignende i Ukraina-krigen, der man har gått bort fra de storskala infanteriangrepene, og i stedet for å bruke stormtropper på samme måte som i første verdenskrig, altså små grupper menn, vanligvis 3-7 soldater, som infiltrerer fiendens linjer, etter bruk av artilleri og droneangrep denne gangen, ikke gass denne gangen, men droneangrep. Dette har bidratt til å gjøre at frontlinjer har blitt mye tjukkere enn tidligere. Det ikke en rød linje over line of control. Det en 30 km dyp buffer hvor dronene flyr, og hvor du ikke ønsker å være, hvor det ekstremt dødelig å være. Og alle stater forsøker å forstå hvordan vil vi måle opp imot krigens krav. Amerikanerne står i en situasjon der de har drevet med i betydelig grad av goldplating, så de har det beste utstyret, det mest høyteknologiske utstyret, men til deres store sjokk så har de ikke produksjonskapasitet til å føre krig på lang sikt. Så sjokket nå amerikanerne mer enn i stand til å gjøre. De kan mose hvem som helst i løpet av 2 uker, men etter 2 uker, ikke sant, det på sikt, i hvor stor grad vil de være i stand til å erstatte utstyret de mister. De har ikke produksjonskapasitet til å bare pumpe ut precision guided munitions. De har ikke kapasitet til å produsere artillerigranater i stor nok, de har ikke forberedt befolkningen sin på mobilisering og sette 100 000 av mann i uniform. Befolkningen ikke forberedt på dette. US Navy har amerikanerne etter hvert begynt å innse ganske sårbar, for at den avhenger så mye av de store hangarskipene, som kineserne har brukt veldig mye tid og krefter på å tenke på hvordan de skal senke. Så amerikanerne veldig avhengige av en veldig stor og tung kapasitet som kan senkes. Det så vi i Ukraina, at store båter kan gå til bunns. Så alt det en grad av usikkerhet her nå, samtidig som at russerne har fulgt sin egen dreiebok, som de ofte gjør i krig, om at første fase av krigen bare tull, bare armer og bein og helt unødvendige idiottap. Vinterkrigen og Ukraina-krigen har forsmedelige minner for russerne, bare kaos. Men russerne på samme måte som i tidligere kriger så har de blåst gjennom unyttige offiserer og dårlige generaler og fått det til å funke på en eller annen måte. Så nå det profesjonelle krigere, og den måten de slåss på funker for dem. Den ikke hypereffektiv, men den effektiv nok til å rykke fram. Det høres ut som russerne har en slags sånn stresstesting, at de kvitter seg med, altså bruker krigen, for å si veldig svart på hvitt og følelsesløst, at de kvitter seg med daukjøtt, med soldater som ikke har erfaring, og de beste de overlever, de blir offiserer, og de blir brukende, så de får også brukt opp alt militært utstyr som kanskje laget fra 50-, 60-, 70-tallet. De får bare ut med alt det, og så får de lagd nytt, så de får en utskiftning av alt sånn. De bruker bare de gamle tingene og tømmer lagerne i Ukraina, og får da en helt toppmoderne
militær utstyrslinje I andre enden? Topp moderne vil jeg nå ikke si, på grunn av at russerne sliter jo med sanksjonene, noen ting som begrenser deres evne til å bygge fly I betraktelig grad, evne til å bygge marinebåt eller kampfartøy, svært begrenset. De har stor kapasitet til å produsere enklere utstyr, ikke minst droner. Det sentrale her det poenget du gjorde at man har fått folk på ulike posisjoner som som får jobben gjort. Og det jo I krig så blåser man gjennom generaler veldig fort. Hvis du ikke får jobben gjort, så det noen andre som får jobben, for nå teller det. Så russerne har blåst gjennom veldig mye offiserer som ikke lyktes helt, og har nå en forsvarsstruktur som I stand til å føre krig. Og det vel litt usikker på hvordan står det til med amerikanerne? For amerikanerne litt sånn som britene var da de gikk inn I første verdenskrig, har utkjempet egentlig mest kolonikriger I lang tid, valgte kriger der de selv bestemte når det var nok, og de selv bestemte hva de ville gjøre. Mens en krig mellom stormaktene fungerer ikke på den måten. Da bestemmer du ikke selv alt. Da har du ikke lenger regien på samme måte. Og Trump-administrasjonen ønsker ikke å ende opp I krig med noen andre stormakter. Tvert imot så har vel Trump-administrasjonens utenrikspolitiske marsj vært et fredsinitiativer. Vi kan jo være uenige om de har gjort det på en god måte eller en dårlig måte, om de har vært naive, eller om de har forstått konfliktene de har forsøkt å avslutte, om det være seg I Ukraina eller Iran. Men det har jo vært I alle fall der de har satset. Og nå ser det ut som at amerikanerne må stille spørsmålstegn ved om disse fredsforsøkene kommer til å komme I havn, eller om USA må forberede seg på en verden der Russland og Kina I stadig større grad en militær motkraft mot USA, ikke bare en diplomatisk eller økonomisk motkraft mot USA. Du har nevnt Japan et par ganger. Det var så planen vi skulle snakke litt om Japan. Du har vært der, det et land du kjenner godt. Men sånn og I krigssammenheng kjenner vi jo Japans triumfer og nedturer fra de siste 100 årene. Men hvor står Japan nå? Hvor sterkt de militært? Hvilken side de på? Hvilken rolle har de inn I en eventuell tredje verdenskrig? Og nå stiller vi et spørsmål som japanerne selv ikke glad I å stille seg, på grunn av at I Japan den japanske grunnloven har en artikkel som heter artikkel 9, som effektivt demilitariserer Japan. Og artikkel 9 fremdeles på plass. Men, og Japan motsetningsfullt, Japan verdens sjette sterkeste stormakt. Ifølge seg selv har de ikke noe forsvar. De har en selvforsvarsstyrke, men den selvforsvarsstyrken verdens sjette sterkeste armé. Yes. Og under Abe Shinzo, som jo ble drept I et attentat, så forsøkte man å uthule artikkel 9, og det endte opp I en forståelse som helt uforståelig for alle som ikke japanske. For I den forståelsen så det slik at de hevder at Japan nå skal være I stand til å forsvare og komme sine allierte til unnsetning, samtidig som at japanske styrker skal ikke forlate Japan. Og det litt vanskelig å forstå hvordan japanerne skal komme allierte styrker til unnsetning I Japan, all den til de fleste allierte av Japan ikke I Japan, og trenger sannsynligvis ikke deres hjelp I Japan. Og det jo der japanerne ruster opp spesielt innenfor luft og sjø, til å balansere og forsvare seg mot Kina. De livredde for at de blir trukket inn I en krig, for du må tenke på at Japans øyer strekker seg nesten helt til Taiwan, og de redd for at en eventuell konflikt over Taiwan-stredet vil trekke dem inn, mens de japanske folk jo ikke forberedt på noen krig I det hele tatt. Det et veldig fredselskende folk. Så det litt sånn som Norge på sett og vis da. Om at på den ene siden så I vårt hjerte så vi jo fredsvenner. I vårt hjerte så ønsker vi en godt organisert verden, driftet etter liberale prinsipper. Norge og Japan helt like på det. Vi ønsker en FN-ledet verdensorden. Vi ønsker ikke en retur til 1800-tallet, men samtidig så ryster vi opp som bare tusen på grunn av at vi forstår insentivene I systemet. Så det vi sier og det vi gjør to helt ulike ting, mens for stormaktene så det de sier og det de gjør en ting. De ruster opp nå. Og det tilliten mellom stormaktene svært lav. Og det vi kan håpe på og dette etter realistenes dreiebok, hva kommer etter
etter en FN-ledet verdensorden og en institusjonalisert multilateralt samarbeid, vel etter det så kommer sannsynligvis maktbalanse. Altså, det som ligger i enden av denne opprustningen det at stormaktene ruster seg så sterke og så avskrekkende at kun en galmann ville forsøke å ville velge krig mellom stormaktene på grunn av at dette her vil bli for stort. Litt av første verdenskrig-aktig. Det funket jo ikke på den måten da, at man var sterkt avskrekket fra å gå til krig. Men det hvordan man tenker, og dette faktisk filosofen David Hume, skotten, som hadde et fantastisk lite essay. Det utrolig hvordan filosofer kan berike våre liv. På 1700-tallet, som et essay som heter On the Balance of Power, hvor han beskriver at maktbalansemekanismen tiltrekkende på grunn av at den trenger ingen grad av institusjonalisering, så trenger ingen internasjonale institusjoner for å ha en verden preget av maktbalanse. Så tvert imot så har maktbalanse vært den måten som verden har vært ordnet på helt fram til etter annen verdenskrig, eller i alle fall til Folkeforbundet første verdenskrig. La oss gi Folkeforbundet en sjanse også. Før det så var det slik at en statssikkerhet man var sin egen lykkes med, og at vil du ha fred, så forbered deg på krig. Og gjennom å være så rustet at dine uvenner ikke vil velge å pelle deg på nesa. Og det jo den verden vi synes å gå inn i, og spørsmålet hvilke konstellasjoner kommer vi til å se av stormakter, for stormakter allierer seg jo med hverandre. Og jeg la meg fortelle, det jo sånn interessant, jeg diskuterte med en av mine gode kolleger i USA, så diskuterte jeg Heinrich von Treitschke. Og det som jo så interessant jo det at Treitschke var ekstremt innflytelsesrik når det gjaldt utenrikspolitisk tenkning i Tyskland frem til annen verdenskrig. Deretter ble graven hans kalka, ingen nevner navnet hans lenge. På grunn av, han hadde veldig mange problematiske uttalelser. Men det som interessant det at denne geopolitiske tradisjonen, realismetradisjonen, migrerer til USA. Hvor hva heter han det ikke Hein Morgenthau jeg husker ikke fornavnet hans. Morgenthau jo grunnleggeren av realistiske tradisjonen. Han hevder seg å være inspirert av Carl Schmitt og Max Weber og sånne ting, men det sannsynligvis Treitschke som en hovedinspirasjonskilde. Så Treitschke har alltid vært med på lasset i USA, og nå realismen tilbake i USA, og man leser Treitschke i Washington igjen. Jeg synes det var veldig interessant å se og høre fra at amerikanerne interessert i hvordan Treitschke så verden, som et kaldt et kaldt og brutalt sted hvor moral irrelevant, hvor staten ikke bundet av inngåtte avtaler som ikke tjener deres interesser, og hvor du ikke kan stole på hverken venner eller fiender. Det eneste du kan stole på makt, makt, makt. Din egen makt. Her ser jeg for meg det steiler hos, skal vi si, kommentariatet som hegner litt om den demokratiske siden av amerikansk politikken, da, som fort vil, liksom, her snakker vi om en skal vi si, en pre-nazist, og bruker som ideen og tankegods rundt her, og det jo litt sånn, det høres ut som nazikortet fort kan bli lagt på bordet her, med tanke med liksom disse ideene og denne personen da. Ja, men sånn det litt med menneskehetens historie, at det ingenting som nytt under solen, og tanker migrerer ofte uten fødselsattest, ikke sant? Så jeg nevnte det at Morgenthau nevnte jo ikke at han var inspirert av Treitschke, men Treitschke var så ekstremt innflytelsesrik. Jeg sliter med å tenke på noen utenrikspolitisk tenker som har vært mer innflytelsesrik i sin samtid, en akademiker som var mer innflytelsesrik i sin samtid enn det Treitschke var. Så Treitschke ga form og farge til den utenrikspolitiske diskursen i Tyskland helt fram til annen verdenskrig, og da disse eksiltyskerne drar over til USA og grunnlegger den realistiske tradisjonen, det blir båret fram av tysk-amerikanere, og i siste inkarnasjon så har vi tysk-amerikanere, sånn som Mearsheimer og Wertheim og Steve Walt og Gelb. Så du kjenner, dette jo tyske navn, dette jo en tanketradisjon som finnes i harde versjoner, milde versjoner i en sånn defensiv realisme. Niebuhr, som inspirerte Barack Obama, var en soft realist, til mer fullskala Treitschke-realister, sånn som Mearsheimer.
Og hva Mearsheimer vil si at du kan jo kalle meg hva du vil, men hva jeg beskriver virkeligheten. Det ingen fordeler ved å lure seg selv til å tro at verden en annen enn hva den og dette jo kjernen i hva Treitschke kalte realpolitikk. Forhold deg til realitetene, ikke til dine idealer eller drømmer. Du kan ikke stole på Frankrike, du kan ikke stole på det britiske imperiet. De vil komme etter oss på et eller annet tidspunkt, så vil de komme etter oss, og hvis vi ikke rede, så kommer de til å herta oss, og de kommer til å dominere oss. For som Treitschke sa, hvor enn i verden en sterk stat står mot en svak stat, vil den svakere staten underkues, sier Treitschke. Holdt jo kjempeparadeforelesninger ved Humboldt-universitetet. Det var lange ventelister, det var jubelstemning blant de tyske studentene når Treitschke skulle tale, på grunn av at han var jo nasjonalismens profet, ikke sant? Og så tenker du, ja, men denne arven må da begraves, og den blir begravet i Tyskland, men den sniker seg ut bakdøren, går med paradoksalt nok jødiske emigranter, sånn som Morgenthau, som tar med seg dette tankegodset, og jeg tviler på at amerikanerne på noe tidspunkt vil si at de Treitschke-realister. Jeg tror aldri noen kommer til å si at de Treitschke-realister, men dette tankegodset til Treitschke har han jo ikke han har jo ikke suget dette eget bryst. Treitschke på mange måter et barn av Machiavelli, ikke sant? Så tankestrømningen, realpolitikk, om du tar det i teorien i Treitschke eller i praksis, Otto von Bismarck. Treitschke var nær venn av Bismarck. Her ser du hvordan akademia og praksis griper inn i hverandre. Akademikeren og kansleren sitter sammen og diskuterer, og hva Bismarck kommer frem til som han sier, når han skal gå fra bordet, så sier han til Wilhelm II, Europa vil alltid være et sted der 3 står mot 2, og Tyskland må alltid være blant de 3, ikke sant? Og det hvordan Trump ser verden. Han ser en verden der 3 vil stå mot 2, og USA må være blant de 3. Problemet for USA at Europa gjennom en spektakulær gjerning av selvskading, gjennom det grønne spranget, gjennom en stadig mer dysfunksjonelt indre politisk liv, gjennom ekstrem gjeldsgrad, og gjennom en fortærende konflikt i Ukraina, som gjør det vanskelig for europeerne å ruste opp, samtidig som at vi skal holde krigsinnsatsen for Ukraina gående. Så europeerne ikke så gode allierte som det, eller sterke allierte for amerikanerne som hva det var. Amerikanerne på jakt etter venner. De leter åpenbart i New Delhi, der de forsøker å komme seg under huden på indierne. Indierne kommer ikke til å velge amerikanerne. De har fortsatt Nehru-linjen med å være alliansefrie. Deres holdning at de ønsker å være alles venn, eller eventuelt ingens venn, men i alle fall ikke noen blokkdannelse. Noen stormakts-Sveits, liksom? Ja, i alle fall så de ønsker ikke å bli trukket inn i andre lands geopolitikk. De har sine egne prioriteringer, og de ønsker å vokse som tusen i 30 år fremover. Hvis de andre stormakten har lyst til å slåss, sett i gang, men ikke trekk oss inn i det. De kommer til å forsvare sine egne interesser, mens amerikanerne det ligger jo i bakteppet blant forhandlingene med Russland om at amerikanerne har nok et ønske om å flippe Russland og trekke Russland inn i en geopolitisk allianse, ikke en politisk allianse eller en vennskapspakt, men i en geopolitisk forståelse med russerne, for brekt russerne løs fra Kina, en forståelse som Russland ikke bekvem med i det hele tatt. De alt for avhengige av Kina, og de har store uenigheter om landområder i Sibir. Russerne svette når det gjelder områder som de under Kinas svakhet, spesielt øst i Sibir, tok til seg. Og de kan se for seg en fremtid der kineserne ruller inn i grisgrendte og lite befolkede provinser med mye med naturressurser. Så fra russernes side så kan amerikansk beskyttelse og vennskap kanskje være en geopolitisk investering, men så har amerikanerne disse vennene da, som finner på å gjøre ting som kaster sand i maskineriet. Angrepet på triaden har nok gjort at russerne har satt seg litt i bunkeren, mye mindre villige til å komme til noen forståelse med amerikanerne. Angrepet på Iran, jeg vil tippe at telefonlinjene mellom Teheran og Moskva gløder nå, på grunn av at selv om det ikke en formell
løftet om at Russland skal komme Iran til unnsetning I enhver omstendighet, så det nok en forståelse av at disse to landenes skjebne på en eller annen måte bundet sammen, men for å komplisere dette ytterligere, Israel har jo gode relasjoner til Moskva. Netanyahu har jo vært I Moskva over en dusin ganger, så israelerne spiller sitt eget spill I dette. Nå alt I vinden, og stormaktspolitikken råder. Men en enda viktigere aktør enn alle de du har ramset opp til nå, Norge. Hva Norges rolle oppi alt dette? Og ta denne realismen, har det begynt å sive inn hos våre toppolitikere nå I større grad? Du jo I kontakt med de og snakker med de og kjenner jo disse menneskene her. Siver det litt realisme inn I den norske internasjonale politikken nå? Nå skal ikke du overdrive hvor godt jeg plugget inn I sittende regjering og deres prioriteringer. Så la det være klart at Norge et ekte land med ekte politikere og ekte byråkrati. Ikke så, vi ikke noen bananrepublikk. Så Norge godt styrt uavhengig av hva slags regjering vi har. Og det sjelden at vi har komplett inkompetente mennesker som sitter ved makten, så det et stort kaviat. Slik jeg ser det, så det slik at både Espen Barth Eide, våre tre utenriksminister, Jens Stoltenberg, Espen Barth Eide og Jonas Gahr Støre, alle sammen realister I bånd. Ja. Og dette en realistisk tradisjon I Arbeiderpartiet som går tilbake til forsvarsminister Hauge og erfaringene med 2. verdenskrig, og denne tradisjonen sitter tungt I Arbeiderpartiet. Så I bånd det realister. Problemet at de nok så bundet opp I en FN-ledet verdensorden, en multilateral verdensorden, fordi Norge har investert så mye I det. Norge bruker jo mer enn dobbelt så mye per capita som noe annet land I verden for å finansiere dette internasjonale systemet. Vi bruker over nesten $2,000 per skalle I Norge på det internasjonale systemet. Det ingen som betaler så mye. Nummer 2 på lista Sverige, og vi dobbelt så mye som Sverige, så vi blitt en bærer av en internasjonal orden under press. Vi har blitt en av hovedsponsorene av en krig mot et naboland I form av Ukraina. Dette kort som lagt. Dette hvor vi står. Og faren at realismen kommer kun fram når noe helt forferdelig skjer, sånn som nå angrepet på Iran eller eskalering I Ukraina. Da kommer realismen fram veldig fort. Og det litt sånn interessant å se vårt kjære Norge, at på tross av at enkelte av våre utenriksministre kan fremstå som perifere og blaute, så ser vi jo at statsministeren vår nok sentrale I internasjonal politikk. Jeg lurer litt på hvem som styrer landet, for jeg tror at Jonas Gahr Støre bruker nå nesten all sin tid på utenrikspolitikk, og folk tar telefonen når han ringer. Så han anses nok for å være en troverdig aktør, men mer som en budbringer enn som et kraftsenter. Jeg tror at Norges interesser nok ikke noe som drøftes I dette, men Norge forsøker, som vi alltid har gjort, å være nyttige for stormaktene, og da spesielt amerikanerne, men Norge også tett på London, der britene nå britiske statsministeren renner ned dørene I Norge. Dette har vi aldri opplevd I Norges historie, at den britiske statsministeren omtrent ukentlig I Norge, så britene reorienterer til Nordatlanteren, hvor Norge viktig for dem. Vi har en statsminister som snakker fransk, som ofte I kontakt med Macron, som har nok helt andre interesser enn det britene har, og viktig, Norge har gode relasjoner til Trump-administrasjonen. Og det helt viktig, så vi lever I et land som sånn et av de mest anti-Trumpske I verden. Og den som leser Aftenposten får jo en sånn endeløs strøm av Trump idiotnyheter. Av og til så får man følelsen av at hvis Trump skulle I morgen annonsere at han har kurert kreft, så vil forsiden I Aftenposten være at Trump styrter tusenvis av leger ut I arbeidsledighet. Det liksom så ikke tro på det norske ordskiftet, for det gjør ikke våre ledere. Våre ledere interagerer med amerikanerne på en fortrolig måte og på en seriøs måte, og Norge sentrale. Og det har nok mye å gjøre med to skikkelser.
tidligere NATO-leder Jens Stoltenberg, som Trump liker, og Jonas Gahr Støre, som på tross av hans åpenbare svakheter som innenrikspolitiker, har åpenbare styrker som utenrikspolitiker. Noe som kanskje også er grunnen til at Arbeiderpartiet gjør det godt i meningsmålingene. Vi i en veldig underlig posisjon. Det nesten aldri slik at utenrikspolitisk smarthet viktig for norske velgere, men akkurat nå så ser det ut som at velgerne synes at Arbeiderpartiet fremstår som mer troverdige i en svært uoversiktlig internasjonal situasjon, og kanskje velgerne også foretrekker å ha et team som anses som relevante av stormaktene. Så vi i midten av dette nå, har jeg inntrykk av. Du sa at vi nyttige for våre allierte og disse, altså Frankrike, England, USA. Hvordan vi nyttige? Det våpen? Det diplomati? Det mer diplomati enn våpen. Sånn som Norge har i alle fall delvis et veldig kompetent diplomati, og vi har en tendens til at de flinke folkene der det brenner. Så ofte når det gjelder spørsmål sånn som Iran eller Ukraina eller Russland, så har vi gode mannskaper. Vi har god etterretning. Vi leser nok russerne kanskje bedre enn amerikanerne. Amerikanerne bare sluttet å bry seg om russerne på et eller annet tidspunkt, og nå står det litt an ribba tilbake, mens vi sluttet aldri å bry oss om russerne, så vi nok en god samtalepartner når det gjelder såkalt kremnologi. Hva tenker Russland nå? Jeg vil også tro at i forhold til stater som USA på grunn av sin tidligere politikk, sånn som for eksempel Iran, som man har satt under så store sanksjoner at man ikke har egentlig fungerende diplomatiske relasjoner på noe som helst måte, at et land som Norge, som har hatt fungerende relasjoner med Iran over lang tid, kan bidra som mellommann. Og jeg tror at det primært som mellommann og som samtalepartner at Norge spiller en rolle. Og det nok en fordel for Norge at vi små i så måte, på grunn av at vi mistenkes ikke for å ha egne prioriteringer. Det ingen som mistenker at Norge har veldig sterke preferanser om hvordan Midtøsten kommer til å ende opp. Det i alle fall ikke slik at det kommer til å lønne seg veldig for Norge at det går den ene eller den andre veien. Og det å bli sett på som uhildet i så måte nok en fordel for Norge. Kan du si at vi bruker uforholdsmessig mye tid på å fokusere på Midtøsten, som veldig langt unna. Altså, hva det som bekymrer deg mest akkurat nå, sånn avslutningsvis her? Det som foregår i Midtøsten? Det Russland, Ukraina? Det EU, Europas svakheter? Hva liksom på toppen bekymringslisten som nordmann? Ja, min bekymring nok den samme bekymringen som man har i Washington, og det at det aktører som åpenbart forsøker å trekke USA inn i gigantiske kriger, altså at de forsøker å trekke USA inn i deres konflikter, Israel med Iran og Ukraina med Russland, der USA støtter jo både Israel og Ukraina med våpen, men de har ikke lyst til å utkjempe krigene på deres vegne. Og det den der wag the dog-greia, ikke sant? At det halen som vagger hunden. Og det uroer meg også på grunn av at disse konfliktene forferdelige, men småpoteter sammenlignet med hva som vil skje dersom de store gorillaene kommer på arenaen og begynner å slå seg på brystet og gå løs på hverandre. Da kommer tapene til å bli mye større. Så vi nå i en situasjon der vi har et potensial for at dersom ting går ordentlig galt, så kan vi se en retur til stormaktskrig, noe vi ikke har opplevd på over 80 år i verden. De mest ødeleggende konfliktene stormaktskonfliktene, men vi ser jo også at det betydelig tilbakeholdenhet blant stormaktene for å gå hele veien, selv om de signaliserer mer aggressivt enn tidligere. Og paradoksalt nok så kan nok også den driften i retning av innflytelsesfærer som alle stormaktene inne på, Russland i forhold til Ukraina, USA i forhold til Kanada og Grønland, Kina i forhold til Pakistan og de høye Himalaya, Sør-Kina-havet, India i forhold til Myanmar. Overalt så ser du at stormaktene breier seg ut og i større grad villige til å bruke våpenmakt for å skape glavalag og bygge isolasjonslag mot andre stormakter og deres interesser. Og i en sånn situasjon så kan man lett se for seg at ulike stormakters interesser kolliderer mens ulike stormakter forsøker
å gjøre krav på ulike innflytelsessfærer, og brennpunktene, de kjenner jo alle til. Det Taiwan, Ukraina der det gløder mest. Men nå popper jo nye mulige konfrontasjonsnoder popper jo opp over hele Senkaku-Doyayo-øyene mellom Japan og Kina, Bhutan-korridoren for India og Kina. Og alle stormaktene mer villige til å bruke våpenmakt nå enn tidligere. Så vi på et helt annet sted, og legg merke til at det ingen som flyr til FN nå for å ha krisemøter. FN, det kommer sikkert til å være en haug med krisemøter, men det ingen som bryr seg om, det ingen som tror at FN kommer til å forløse dette. Så det gamle systemet fungerer ikke lenger, og makta rår nå. Det litt sånn som når du har Midtøsten, du har Ukraina, og så har du India, Pakistan og Taiwan, så det sånn, da det mye lettere for stormaktene også å teste grenser. Skal vi kanskje prøve oss på denne øya som vi eide for 100 år siden? Skal vi ta denne korridoren? Skal vi ta dette landområdet i Sibir? Gjør det at stormaktene også i skyggen av de største betente situasjoner rundt omkring i verden, at de kan også teste grenser på Svalbard, kan jo være sånt eksempel? Jeg tror nok at Svalbard relativt trygt på grunn av at det en sterk forståelse i USA om at deres allierte Norge holder på et territorium som svært viktig for amerikansk sikkerhet, all den tid. Svalbard jo den ene punktet i en korridor der de russiske ubåtene vil måtte pøse ut dersom det blir tredje verdenskrig, så amerikanerne vil nok ikke akseptere en invasjon av Svalbard. Det ville være, og det vet også russerne, som den mest sannsynlige aktøren der. Jeg tror at i denne situasjonen så har vi en økt sjanse for risikabel oppførsel og katastrofale feilkalkyler. Og du har veldig rett i det du sier, at en stormakt kan finne på å gjøre noe dramatisk i troen om at de vil slippe unna med det. Kanskje litt sånn som da Russland invaderer Ukraina. De trodde nok at de ville slippe unna med å hærta Ukraina, og det gjorde de ikke. Det resulterte i en lang, svært blodig og utmattende krig for russerne. Det at Russland kommer sannsynligvis til å komme ut av dette med mer territorium enn det de hadde før de startet det, forandrer ikke det på det faktum at Russland jo nå i ferd med å militariseres på en måte som kanskje kan sammenlignes med det wilhelminske Tyskland. Og igjen det Treitschkes ideer som står i sentrum, ikke med fødselsattest, men tankene hans kjenner vi godt igjen. Du skal få lov til å løpe videre. Du har et travelt program i dag, så vi må bare takke for godt over en time med update her. Og så hadde vi jo mye annet på planen nå, men sommeren lang, høsten lang, døren åpen, så du må jo bare komme tilbake igjen. Ja, men neste gang så tar jeg med badeskjorten, så tar vi også et bad, og så kan du fortelle meg litt om livsstilstips for Toje. Ja, det høres bra ut. Du skal få lov til å se på eiketrærne som jeg har tatt med hjem. Jeg har 8 eiketrær stående på plattingen hjemme. Ja, jeg trodde at du skulle gi dette bort til gjester, men du stjal hele ladningen selv. Jeg tok alt selv, det ble for mye. Det ble comfy balls og folio og kaffekannen holdt det bort på her, og eiken. Det ble for mye merch. Det ble for mye merch, ja. Så jeg ville ha det selv, ikke sant? Jeg skjønner jo det. Jeg frelst dette. Så de babyene vil hjemme. Men la oss holde kontakten da, og takk for praten og updaten. Ja, så tar vi en ny og litt lengre podd snart. Ja, høres veldig bra ut. Gleder meg. Yes. Ha det. Hei da.